Ja, velkommen til Ytre Gåsøyan forsamlingshus. Ja, så vi da Ytre Gåsøyan grendelag. Og vi har innkalt sånn møte i dag, og det kaller vi da sånn det sånn kick-off-møte. Hva for da? Ja, sånn kick-off-møte. Har du ikke hørt om kick-off? Nei, jeg hørte om fuck-off. Nei, det er ikke altså. Altså, nå er jo her et forsøk da på å få befolkningen tilbake til Ytre Gåsøyan. Vi har bare to stykker som bor der. Ja, da kaller jeg fuck-off. Ja. Jeg synes det er vel overkant. Mye folk som møter opp, egentlig. Men det er veldig bra, for vi skal jo friste dem med alt det tilbudene vi har ute på øya våre. Ja, vi har langsett ikke så mye ut på dette, så vi ikke klarer å være med på oss selv. Jeg er så tullet, vet du. Ja, nei, men jeg har laget en lest her da, der vi skal lese opp her nå, og det vi kan friste opp med for at dere skal komme og flytte ut da til Lammel hos deg. Altså, i vekka, da har vi for eksempel bingo. Ja. Og andre vekka har vi ikke bingo. Ja, da skal jeg nevne at under julvekka så er ikke bingo, så. For da bruker vi bingo på hvordan man gjør det. Og da tog jeg det. Du må gjøre våres. Ja. Ja. Det er noe interessant. Ja. Ja, ja. Det er altså da en sender og en mottaker da. Ja. Inne på fastlandet så kaller han det dere for walkie-talkie. Nå tog jeg det da. Nå er jeg programleder hver eneste gang da. Jeg tror ikke dere det nå. Jo, det må jeg jo. La oss starte sendingen sånn da. Velkommen til Ytre Gåsøyan Nærradio. Og i dag så har vi fått inn ett ønske. Hva tog du det? Om ikke vi kan spille litt mer korpsmusikk da? Det skal nevnes at programlæreren vårt stadig avbryter av lytteren da. Så nå er jeg for langt at vi går inn til innkjøp av nytt utstyr. Ja. Ja, det er da altså, ja, det er da de går inn på fastlandet, for det er babysitter da. Ja, det var tolån. Men så bruker vi å, lave rak elgaften. Oi, ja. Oi, ja. Hva er det vi bruker av det da? Enten er det på, ja, etterjulsvinter, det er som etter på sommeren, jeg er ikke sikker på det. Nei, vi roter litt med tida. Vi har dessverre bare en kalender, da. Oi, ja. Og han er fra 1968. Han har jo vært rett tre ganger siden, ikke? Ja. Faktisk. Ja, ja. Rakelgassen, ja. Det reker noen som hjelg, vet du, på øya våre, så vi finner ikke for året etterpå, og så temmer vi rakak, vet du. Ja, men elgen er et sjødyr, da. Ja, ja. Det er det, jo. Ja, vi har noen både fjordtur og fjordelg, og fjordtur og fjordtur. Det må jo være fjordyr. Ja, det er det. Ja.
Nei, får vi skal se mer da. Jeg har ikke noe mer å tilby da. Nei, men jeg har vært innan kalender da. Jo, fisk. Den var fin, jo. Ja, men det var en raring. Oi, jo. Han var sånn at du må dra til en loppi hver dag som gikk. Ja, det var ikke enkelt når du var hjem, eller det, ja. Var han bare ett år, jo. Men heldigvis da, så gjemte vi der lappene og la dem i en bøtt. Åja! Ja. Hva vi gjorde med han? Nei, han vet noe aldri som jeg sa den gangen. Og ganske riktig. Åja! De vet aldri, ja. Ja, nei, husk ikke, vi laget bassar da. Ja, vi laget bassar, og ja. Jeg har kjøpt lånt og lånt og lånt, og var det ikke en skit, eller? Nei, for vi brukte noe der bøtta da, til lånsalg da. Ja. Det var litt rart da, for vi sette noe lån ute i samme bøtta som vi trekt ute, ja. Vi trekt ut 17. mars, og da tar vi ingen som kjøpt det. Det er jo logikk. Ja, sikkert. Ja, vi, må, ja vi har idrettslaget. Ja. Det var jo trøgg også. Det er steindrå. Ja. Vi slir litt med kurballelaget vårt da. Ja, vi blir, ja, vi blir akkurat på sti to lag. Ja. Ja. Det er så ut da. Ja, men jeg synes det er litt dårlig, ja, vi har ikke sånn, jeg ville ha en sånn kurballnett da. Samme et sånn kurballnett. Ja, men vi har en flott erstatning, synes jeg, ja. Vi åpner døra på utedået. Og dere får det i metal på banken der. Fenomenalt kurballmål. Det er litt plagsomt til landring innast. Ja. Hver gang jeg går i omgrep da. Så ble jeg større igjen. Jeg vinner den kampen, alle de minneste kampen. Så nei. Og så er taperen som har hengt ball med tannet. Ja, det er jo litt av en dritsport. Men det var artig lall at det kom så mye folk hit da. Åja, oh, det var fint. Skal vi avslutte med en sang, kanskje? Åja. Oh, ja. Da må vi ha musikk. Ja, vi må ikke synge og lete, nei. Nei.